Lukk øynene og beveg deg inn i deg selv. Din første oppgave her blir å finne din egen frykt. En frykt kan være stor, men det kan også være så liten at du egentlig ikke tar særlig notis av den. Gå inn i deg selv og finn din frykt. Visualiser nå din frykt som en kule foran deg, og se deg selv snurre på kulen, slik at du kan se den fra alle kanter. Kjenn også på frykten som sitter i brystet. Vær klar over hva den gjør med deg, og hvordan den får deg til å føle. Nå vil jeg at du skal identifisere din frykt og tenke over hva er det som utløser denne frykten. Bruk litt grann tid på å gå gjennom med deg selv og vær helt ærlig. Nå som du har identifisert din frykt, går vi videre til neste punkt. Om du fortsetter å ha denne frykten i livet ditt, hva vil da skje? Hva vil ikke skje?
Da går vi til oppgave 2. Her vil jeg at du finner ditt stress. Om det være seg noe stress, eller ganske så mye stress. Kjenn etter og hent frem ditt stress. Visualiser nå en kule i dine hender. Denne kulen inneholder ditt stress. Vend på den, se godt på den fra alle sider, samtidig som du kjenner stresset dirre i brystet. Vær bevisst hva det gjør med hele deg og dine følelser. Nå vil jeg at du skal identifisere ditt stress. Hva er det som utløser stresset hos deg? Nå som du har identifisert ditt stress, går vi videre til neste punkt. Om du fortsetter å ha dette stresset i livet ditt, hva vil skje? Thank you.
Hva vil ikke skje? Da går vi til oppgave 3. Her vil jeg at du finner det å ikke føle seg god nok. Igjen kan det være en liten sak, men også noe som tar stor plass. Gå inn i deg selv og finn den følelsen å ikke være god nok. Visualiser dette i en kule foran deg. Snurr på kulen slik at du ser den godt fra alle sider, samtidig som du føler hva denne følelsen gjør med hele deg. Vær bevisst alt den gir deg, og våg å kjenne på det. Nå vil jeg at du skal identifisere og ikke være god nok. Hva utløser dette hos deg? Hvorfor føler du deg ikke god nok? Tenk litt over det. Nå som du har identifisert ditt å ikke være god nok, så går vi til neste punkt. Om du fortsetter å føle at du ikke er god nok, hva vil skje? Hva vil ikke skje?
Du har nå vært igjennom 3 bevisstgjøringsoppgaver. Og bruk nå tiden godt til å tenke over og kjenne etter hva du har vært igjennom. Og husk å skrive opp alle detaljer som du har fått frem. Neste gang du møter på dette å ikke være god nok, eller stress eller frykt, så husk å gå tilbake i notatene dine, gjenopplev og føl på det du har vært igjennom for å bearbeide og gjøre deg klar til å gå videre enda et hakk bedre enn det du var akkurat nå.